fra det øyeblikket jeg tok steget og begynte med styrketrening, har jeg vært hektet. Trening for meg er gøy og sosialt, men også en god måte å koble av på, samle tankene og klarne hodet. Samtidig er det viktig for meg å ha en sunn og sterk kropp som fungerer optimalt i min hverdag som personlig trener. Med utdanning som sykepleier og personlig trener ønsker jeg å bidra til at mine kunder skal bli den beste versjonen av seg selv. Om det er 12 eller 84 år, spiller ingen rolle. Vi alle trenger en velfungerende kropp som hjelper oss i den hverdagen vi møter. Det å kunne hjelpe andre mennesker å ha mindre vondt, nå mål de har satt seg, få en sterkere kropp og oppleve mestring er en helt fantastisk følelse. Jobbsprek er som et hjem nummer to for meg, med en stor familie på en stor lekeplass. Her har jeg dyktige kollegaer med sterk faglig kompetanse som jeg kan diskutere med, trene og lære med. Og sammen skape et sted hvor vi og våre kunder trygt kan bryte barrierer og nå større mål.